smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Smileys Gaming. Så det jeg skal gjøre i dag kommer jeg til å angre på. I dag så har jeg tenkt å sminke meg. So this makeup tutorial we gonna... Ok, så jeg tenkte bare vi skulle starte med å først, sånn som alle jenter trenger å gjøre, fjerne ørevoks. Åh, det gikk langt inn. Åh! Ja, hvis dere ikke liker sånne her videoer, så kommer det en ny video i morgen. Og det var sykt deilig. Åh, herregud! Hvor mye ørevoks jeg hadde. Ok, så nå som jeg kan høre nå, så kan vi egentlig bare begynne med sånn her pudder. Så jeg sølte der pudder over hele meg, og over hele vasken, men hvor er den der børsten? Der, hvis jeg har funnet børsten, så jeg tror bare vi bruker fra det jeg har fått på armen. Satser på det beste. Sånn. Så gjør vi sånn. Ikke sant? Så fikk jeg sykt mye på iPaden nå. Sånn, og så. Det er viktig å ta overalt i fjeset, fordi at jo mer pudder du tar, jo finere blir du. Er det meningen å bli så rød? Så når du ser sånn skikkelig solbrent ut, og skikkelig ødelagt, da vet du at du begynner å få nok, ikke sant? Jeg må bare ta det. Nei! iPaden! Nei! RIP! Ok, så... Jeg føler vi begynner å få nok pudder nå. Jeg føler jeg begynner å bli sånn deilig oransje. Sånn som alle jenter liker, ikke sant? Altså, bytte noe her for å få vekk det der. Sånn, nå begynner jeg å se bedre ut. Og så må vi ha litt sånn her. Sponset av utrolig universal salve, ok. Jeg vet ikke hvordan man tar make-up på salve. Hvor skal jeg ta det? Det er jo spørsmålet. Jeg har litt salve her. Jeg tenker vi tar det på øyebrynene. Jeg tenker det blir veldig fint. Litt salve på øyebrynene. De må bli veldig sånn der... gode og skinnende. Det er da du vet at du har gjort det bra, ikke sant? Når øynene dine blir veldig sånn, når øyebrynene dine blir sånn som mine nå. Se på disse fine øyebrynene. De er jo 10 ganger så synlige som før. Thomas vet hva han gjør. Hva er dette for noe? Moisturing cream. Hva er dette? Æsj, det ser ut som det har kommet ut av det. Ja. Det kommer bæsj ut av det! Jeg vet ikke om jeg skal bruke det. Jo, jeg kan bruke litt, se. Det her er tydeligvis bæsj da, det har vi på nesa. Fordi alle elsker bæsj på nesa. Det får nesa di til å se litt mer naturlig ut. Ikke sant? Se nå så naturlig nesa mi ser ut. Herregud, hvorfor gjør jeg dette? Og da, siden jeg har jo så fabulous hår, så jeg pleier å ta litt voks i. Bare sånn, define man, sponsor meg, please. Så pleier jeg bare å ta en liten klump, ikke sant? Og så bare... Og så inn i det fabulouse håret mitt. Oh yeah! Oh yeah! Sånn. Skal vi se om jeg finner mer sminke. Så jeg vet ikke hva dette er. Det ser ut som noen blyanter, men jeg tror det er for øyet. Eller jeg vet det er søren, men vi satser på det sånn at det er for sånne svarte greier rundt øyet, sånn som alle har, sånn som er så fint, ikke sant? Oh yeah! Så må jeg ha sånn cat eye. Sånn.
Sånn, nå har jeg fått cat eyes, og så kan vi ta litt i øyebryna nå for å få de litt sånn, litt sortere, ikke sant? Det er viktig å få øyebryna sorte, ikke sant? Viktig. Sånn. Thank you. You, I look fabulous, I know. Og så... ok. Jeg tror dette var min makeup tutorial. Ble jeg ikke fabulous? Så, nå vet jeg hvordan dere kan bli like fin som meg. Hvis dere likte denne videoen og all cringe som var her. Øyebrynene mine stikker! Hvis dere likte videoen, legg gjerne en like! Kommenter. Abonner. Så snakkes vi igjen i neste video. Så stikker jeg sånn. Smiley!